en John i Oskar Skål. Nå Kristian Nilsen i langt ut, men så får Jan Gunnar Vennesbø problemer. Da har vi tre biler igjen. Har de stått den som tatt det? Fell er den i ned. Med John i Hauge på Nard og Kristian Nilsen på fredag. Slønder, altså, ja, så skal de offre ikke sultan da? Det må ikke stå på. Thank you.
blir det trangt om hangen inn i første sving. Mellom på Fuglesveien, de bare får gi hit det.
så ligger vi øyeblikket Børre Bjørgulsen oppe i etetten når det gjelder juniorklassen. Det er rundt i tida til Tommy Nordland.
så ble det vel etter hvert ikke Mikkjørn foran Tom Arille Jordal. Så tar like godt ikke Mikkjørn seg en karunde. Direkt in den
Kornevik får problemer. Og dermed er det Finn Ola Nilsen foran Gisle Hetland. Dag Gustav og Tom Kåre flott opp. Det har vært flekke for det kvart.
for en fant i mål. Vi tar sånn en liten tilstandsrapport på søndagsmorgen her for Team Kaos. Den ligger nok så røyset til det her med kraut og frontruder og knekte motorer. Og det er full fart i min motor skal skiftes på Thomas. Det kjører i vei. Så vi ser om det får den til. En defekt topp. Og en mer eller mindre grøs motor. Og en topp som ligger i en røys her. Og et forferdelig krater nedi her. Ja, tror du det er derfor til, gutter? Ja. 10 minutter, så sier vi var. Ja, det er søndag nå, og andre dagen er to dager siden vi finnes der, og det er just før vi starter opp. Det var alle funksjonerer til sine plasser. Espen står klar der hen, sammen med Pelle i Gaudi andre hit. Står der nå, og de mekker for harde livet på Thomas, som de har skiftet motor på. Forbereder lille ferie til Hans Gaudi. Senior-hita. Og Jonny Spil står klar der. Thank you.
Kom igjen, Espen! Dra på han! Han har ikke lov til å kjøre forbi det. Der kommer du! Kilometer ungefähr. Versuchen wir die Augen.
Oh,
nydelig. Det er siste junior hit, ja. Thank you.
Dag Ulstad har kjørt i det to. Kom igjen! Så har vi en fjerde plass til 113 Steinar. Vi har gitt oss en fjerde plass.
får du høre nå, så... Kom igjen, Espen! Kom igjen! Flott kjøring! Ja! Kom igjen, Espen! Heia, Espen! Flott kjøring! Kom igjen! Come on,
Han gikk gisk for å få Espens klar til A-finalen nå. Han vant jo som sagt B-finalen, og det ble rettig et røver hit med Nevland og Pelle og Espen og Jonny. Der er han på gang. Vi har de to dårligste sporet, men mye kan skje. Vi krysser fingre for dem. Nå klar nede på start. Der møter vi Pelle Erland, Christian Nilsen, Håvard Fugle, Fred Eivind Vinneben, Jonny Haugen og Espen Haugen. Come on, come on, come on.
Thank you.